Nei, og så sier jeg til han, Kjell Evald, sier jeg til han. Kjell Evald, sa jeg til han. Så sa han Kjell Evald, ja. Så sa jeg til han, Kjell Evald, faen meg, ta skjerp på deg. Sa jeg til han. Så sa han til meg, hva er det for noe nå, sa han til meg. Så sa jeg til han, jeg sa, du hørte hva jeg sa i sted, sa jeg til han. Så sa han til meg, du, jeg skjønner ikke hva du snakker om, sa han til meg. Så sa jeg til han, hardt denne gangen, sa jeg til han. Du, pika deg skjerp på deg. Med å ta sko, og gå inn med skoene, inn i stua, sa jeg til han. Og så sier han til meg, mens jeg sier til han da, han sa til meg, så sa jeg til han, du, det der, det dummeste du har sagt, sa han til meg. Så sa jeg til han. Nei, det er ikke jeg sier det jeg sa til han.